Hejsa folkens och hjärtligt välkomna tillbaka till min kanal. Nu ska jag ta en liten unboxing-video. För jag har varit på butiken och köpt mig en tintet. Jag sätter på mitt. Alltså en sån här. Sån för att ha för en mikrofon så det inte ska bli så mycket pusting och... You know. Med en pop-filter så det inte blir så mycket PA och sån bra bokstaver då. Så jag tänker montera det och så testa ut så... Yes! Vi kör igen. Okej, så... Ja. Vi åpner grejer här. Jag har aldrig hatt ett popfilter før, så ja. Okej. Ja. Det var bara det här uppe, så... Jeg tenker vi kan prøve da, siden den her har jeg ikke unboxa, det er litt trist. Jeg skulle jo gjort det. Ok, det går ikke til å være på det her. Jeg håper det blir mindre pusting også da i mikken. Sånn skal det være foran. Ok, da tenker jeg vi setter opp. Går den å sette på den, liksom? Ja, det gjør vi veldig. Ja, ok. Jeg tenker sette på her. Sånn. Bare skruer på den her. Ok, sånn. Nå har jeg den rett foran trøyen min. Så nå skal jeg sjekke, jeg skal ta en liten video, og nå skal jeg sjekke om den, hvordan den funker. Jeg skal bare si den, hei, ja, hvordan funker det her da, og så, ja, you know. Jeg skal skjønne om det blir mindre pusting da. Jeg kjenner jeg stopper luften sammen tilbake, så jeg skal starte et oppdrag, og så teste jeg. Hei sånn, og velkommen tilbake til min kanal. Nå har jeg på det her, og... Jeg håper det er sånn bedre, liksom, ja, you know. Ja, jeg håper det liksom er sånn bedre, sånn at nå skal vi spille Minecraft, nå skal vi spille Fortnite, nå skal vi gjøre litt med Dustin, og så håper jeg dere kan gjøre en like på videoen og streamen og abonner, siden det hadde jeg satt rolig så pris på, så jeg håper vi ses en etter gang. Ha det bra. Ok. Det funket litt bra. Åh, jeg elsker den. Det funket faktisk litt bra, så jeg er fornøyd hittil i hvert fall. Ok, ja, jeg er fornøyd hittil, og det er bra. Fortnite er fortsatt ikke ferdig å opplasse, men det hadde ingenting med det her å gjøre. Ok, men jeg synes det funket bra. Jeg har aldri brukt det før, det er jo sånn popfilter, det... Jeg tenkte lenge på om jeg bare skal ta liksom to sokker eller en sokk utenfor mikrofonen, men det funker, eller lue da, det funker jo sikkert det også, men ja, jeg er i hvert fall fornøyd med popfiltret hittil, så skal jeg se på stream etterpå om hvordan det blir. Så jeg tenker vi snakker sånn etter stream eller video, ok? Ha det bra, husk å like og abonner, så snakker vi sånn etter stream eller video. Ha det bra.